Robin, hva har du gjort i dag? I dag stod jeg opp i 8-tida. Eller jeg skulle stå opp i 8-tida, men så brukte jeg 17 år på å kle på meg, og så rakk jeg ikke å spise frokost. Så pusset jeg tennene mine og slo Lance. På vei til bussen så jeg Jens. Så jeg slo Jens. Det regnet ut, så det var siden jeg gikk til Benz. Og så fant jeg ikke noe mer som rim på Lance. Når jeg kom frem, sa jeg Berthe at jeg kom opp i matte, og jeg ble sur. Ifølge mattelæren kom jeg ikke opp i matte. Berthe var lur. Berthe kjøpte seg en ny jakke. Den var harrig. Etter skolen skulle jeg leve inn et slags spill. Det var ødelagt, så jeg fikk gjort det. Men jeg kjøpte meg Portal 2, så det var bra. Og så for jeg på kaffebar. Der var Venom som jeg laget tre sanger om. Når vi for ut igjen, så regnet jeg. Jeg liker ikke regn, og så hadde vi en sykt trommesirkel. Og så gnidde jeg mikrofonen i skjegget mitt.